Hei, jeg heter Camilla, og jeg jobber i hjemmesykepleien i Fredrikstad. Det er en jobb jeg trives veldig godt i. Hjemmesykepleie ytes i pasientens eget hjem. Det er unikt å møte pasienten på deres hjemmearena. De har mange ulike diagnoser og ulike hjelpebehov, og de er i alderen fra 5 uker til 102 år. En nattevakt over, og stafettpinnen skal sendes videre til dagpersonalet. Vi går i todelt turnus med arbeid hver tredje helg. Hjemmesykepleien har egen nattpatrulje. Vi er innovative og bruker nye velferdsteknologiske løsninger som Gerica Plan og smarttelefon. Du valgte hjemmesykepleien, Camilla. Hvorfor det? Jeg liker å jobbe selvstendig, og ta ansvar, og ikke minst den varierte arbeidsdagen. Ja. Ja, det går bra. Da kjører jeg ned om kontoret og henter noe utstyr, og så drar jeg hjem til han. Supert, ja. Takk. Ha det. Hvordan gikk kontrollen på sykehuset? Det gikk jo bra det, for nå skulle det gå 14 dager før jeg kom igjen. Så da. Ja. Jeg begynte i hjemmesykepleien som student, og fikk innblikk i alle arbeidsoppgavene som sykepleieren gjør. Du observerer, og vi setter inn tiltak og evaluerer tiltakene. Og det er en stor del av sykepleiefaget. Ja, men det er bra. Her en ukes tid til da, med litt medisiner, så blir det bra. Gjennom fagdager, internundervisning, veiledning, kollegastøtte, får du mye kompetanseheving i det vi hver dag prøver å bygge opp for at du skal kunne stå i jobben din. Det er noe av det vi kan tilby deg. Jeg er stolt av jobben min, av kollegaene mine, og jeg gleder meg til å gå på jobb.